Vi har én. Har du den? Hvorfor ser jeg deg inn i høst? Hallo, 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 ser du der borte? Ser du der borte? Ser du? Dere ser creeperen her? Vent her, Andre, takk. Jeg vet ikke. Ok, hva er det sånn? Dropp en bow! Nei, du, det er bowen din! Ja, jeg dropp. Nei, seriøst, dropp en bow. Du, okay, du fikk en iron axe av meg. Vent, vi går bort her, sånn at har bort av vikinger. Og så kan du få en iron til. Wow! Åh. Jeg får bow. Nei. Fast det. Wow. Fyr! Vet du hva, Bent, jeg synes vi er proe. En bra samarbeid. Proe? Ja, vi er proe. Nå? Jeg vil drepe noe. Var det sånn, nå har jeg lyst til å drepe noe. Ja, for her er det med kong. Her er det jo helt jævlig mange sever, da. Jeg er en halvbarska viking, som liker å drepe ting. Wow! En kong! Takk! Stakkars ku. Nei, jeg vil ikke snakke. En kong! Nei, Bent! Yes! Yes! I Alpha så var det 10 ganger man skulle finne alt det jeg var finne nå. Jeg vet ikke, da var det... Det har liksom tatt en uke. Du fant mye enklere dyr, da. Ja. Men det er fordi hvis vi dreper alle dyr som er rundt her nå, så kommer det aldri til å være mer dyr her igjen. Ok, når skal vi få diamonds? Eller... Hva heter det? Diamanter som vi kan lage oss et trillebord. Trillebord? Som han har Dexio, sier. Tenk hvis Dexio faktisk ser på det her en gang. Det håper jeg. Det var fett. Å fy la, faen. Nei, det håper jeg ikke. La han party. Yes. Yes. Han er litt jeg så. Du, seriøst, jeg blir filmet faktisk. Å, oh, du vet hva? Vi har en Enderman in our camp, Leon. Ok, du blir slipper. Ser du? Skal vi ta han? Ja. Okay, ok, vi tar den. Ok, skal vi se på den her? Ok, han er allerede sur på meg. Jeg må spise først. Spisepause. Du kan ta meg inn i huset mitt. Ja, du... Ok, Leon, du har en creeper på huset. Ok, vet du her. Ok, du seriøst, du skrett så jævlig av creepers, du. Men den er ikke... Nå, hvor er den? De er så koselige, synes jeg. De kommer liksom bare bak ryggen på deg. Ja, men faktisk litt, det er det. Jeg smider en klem, liksom bare... Ja, det er jo faktisk sånn det er. Nei, men... Hva er du? Det er yngre småben min. Bare for å si det. Ipå! Skal vi se, her nå har vi en oransje. Og så har vi en... Oi, oransje! Og så har vi rød sau. Så har vi gul sau. Har dere merket at det er ikke vits å kittre? Åh faen, åh faen, åh faen, åh faen, åh faen, åh faen! Kevin, du har bone. Vent, hvor er du her? Jeg holder på å døde nå nettopp. På grunn av 3-4 mobs som var etter meg. Plantetrær. Og faktisk creeper også. Should I save you? I save myself. Save yourself. Ja. Skikkelig stolt. Jeg farger sauer, bare fordi jeg kan. Hei, Sam. Jeg hopper og farger dem samtidig. Tja, la, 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 la. Å, faen. Wow. Ok, oppleve meg at jeg får 10-10. Å, seriøst. Hva var det du sa, Bent? Ingenting. Ok, ok, hallo, se på det flotte huset her. Det er sånn der, nei, fluse faktisk. Det treet er sånn skjeva på ene sida. Hvorfor er det det egentlig? Vet ikke, men jeg føler meg liksom sånn beundret, så vi blir skjevet på en sida. Nei, vent, du tar det bort, du. Åh, ser. Blir vi skjevet på en sida her, altså? Ja. Ja. Jeg synes det var ganske fint, tror jeg. Det er kun med høyre sport. Nei, det må være én. Du, hvorfor er det en furnace her inne, liksom? Yes! Det er bare én. På den ene siden. Ok, vi har litt mange, vi har litt for mange gruppe sauer her. Sånn. Det er rød. Det er en annen underman her, Mikkel. Jeg vet, jeg er sånn. Skal vi ta den? Vi tar den. Yay, Mikkel. Vi har den. Ok, nå skal jeg på... Oi, ja. Det er faktisk... Hvor stakk den? Han er bak. Han turte ikke mer.
Jeg ser noen, nå skal jeg ta. Der kom Kevin med en øks og da tok ikke mer. Og der var den, jeg sånn. Hjelp! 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 Åh, jævla. Blink! Det er skummelt. Ja. Ja, det er det samme med Major. Ja, jeg skal ikke snakke mye om det. Faktisk. Hey, hvor er han her da? Dabba. Han har gjemt seg. Bak deg. Jeg tar fra møksa. jeg har en dørblokk her. Så man bare prøver. Du, se hva jeg kan gjøre med den. Du ser hvor gæren jeg er, og har to spider-øyer. Så her er han hånd, se hva jeg kan gjøre med den. Oppå han, det betyr at jeg har drept to spider-øyer. Ja, jeg har sju woodblocks. Slå den. Ok, jeg må vise opp hvordan man lager skikkelig råbarska vikinghus. Ok, hvor skal han endre med den, ikke? Han kommer sikkert til å åse oss i ræva når vi kjører, ja. Den kommer sikkert til å voldtere oss i ræva når vi først begynner å bygge etter hans. Nei, Leon. Det gjør han ikke. Jo! Vi må begynne å bygge snart. Ja, vi drar til Snowboyen da. Ja. Ja, det burde vi. Vi pakker opp sakene. Og lar huset mitt stå, eller hva den der. Ja, men det er liksom det første minnemerket på det. Oi. jeg fikk masse biskuit i dårlen. Ok, nå har jeg workbench, og ingen begynner å lage noen workbench nå. Å, jeg har laget 15 workbench, Leon. Ja, det hadde ikke forundret meg om du hadde gjort det. Du, det er at Bent kunne ha gjort det. Ja, Bent kunne gjort det. Nei, nei. Her er sugarcane. Jeg tar alltid med meg, altså, Kittre. Working bench eller noe sånt. Jeg tar det alltid med meg, det er rart. Ok, jeg bestemmer at vi skal bygge akkurat her. Vet du, vi burde bygge en innsjø der. Her er det. Den der lille sjøen der. Ok, vi setter... Ok, her bygger vi. Vi bygger rundt workbenchen. Jo, fuck jo, cow! Vi står på skjøyter. Ja, vi står på skjøyter. Bent går og dreper kuer mens alle sammen står på skjøyter. Jeg står faktisk på skjøyter. Å, faen, det gikk det ganske fort. Ok, we have to scout the area and look for, ok, vet du hva, se hvor shit opp det her er. Ja, se. Hvorfor tar jeg gravel og sånt oppå? Bare ødelegger noe dritt. Å, helvete! Nå er det parkour, jo. Hvor lenge tror du vi har filmet nå? Nei, jeg vet ikke. Lenge nok. En stund. Du har iron pickaxe, da. Hvor mange episoder tror du dette kunne blitt? To? Tre? Tre? Fem? Ja, i hvert fall. Ti? Nei. 83? Ja, der var det noe som gikk til helvete. Jeg vet ikke hva, for jeg har ikke sett rundt meg på en stund. Nei, det var bare noen blokker unna. Bak deg. Nei. Jo. Hvorfor er det alltid meg? Men er det han jeg redda deg, fordi jeg er en harbarska viking. Det er sånn harbarska vikinger gjør. Ja. Takk skal du ha, kamerat. Åh, ja. Ah, ingen åka. Det er jobben min å være en sånn harbarska viking. Hva er det du driver med, Kevin? Jeg høgde ut det, og så tok jeg noe steak. Får begynne å legge gulv først. Fordi du kan. Fordi jeg er en harbarska viking, og vi legger alltid gulvet først på huset vårt. Betongulv, vel? Nei, det blir nok litt sånn der træ, hvis det er et ord. Træ. Uff. Dette er ikke nok. Ok, da har du masse kur. Ja, jeg har noen ti biffs. Biffs. Ok, du seriøst, slapp av. Ja, men det var rett der hvor jeg skal bygge hus. En ku. To kuer. Tre, kuer. Jeg prøver å bygge hus. Skal du, hvor mye wood har du da? Jeg har nesten ikke en dritt, hvis du hadde hentet noe sånt. Jeg har litt her. Ja. Jeg hugger litt, skjønner du, til huset. Har du vanlig wood da, sånn råwood? Nei. Det er bare sånn lyst. Vi skal ha vanlig råwood, sånn svart wood. Ikke for å være rasistisk, gutter. Du gjorde det rasistisk nå. Ja, det er det du gjorde. Åh, faen, jeg fant det dødt. Leon, det var ingen som hadde tenkt på det før du nevnte. Ja. Men, bare glem det. Ok, skal du ha mørkt
Wood eller vanlig? Jeg skal ha mørk, sånn der, pinewood. Det er ikke noe sånn. Nei, men for å ha i hjørnene. Vi skal bygge et ordentlig norskt hus. Nei, ok, det skal vi ikke. Har jeg ordnet faktisk bøtte til oss? Jeg har ordnet fire bøtte. Så fyller jeg inn med dørt, da, som er i wood. Hæ? Hva hadde ordnet for noe, sa du? Fire, altså bøtte. Altså, jeg fattet dungeon. Hvorfor sier du ikke fra? Du bare gjør noe. Jeg fattet dungeon, sa jeg. Ja, du sa det nå nettopp, ja. Etter at jeg hadde vært der. Hør på videoen. Altså, jeg fattet dungeon, sa jeg. Ok. Og så hørte dere ikke noen. Men jeg trodde egentlig du skulle si OK, Bent. OK eller Leon. Som dere bruker å si. OK er så gammelt. Ja, det er det. OK. Ok, nå har jeg en stack til. Nei, fint, Kevin. Nei! Nei, nei, nå Kevin! Nå har jeg 48. Du må ha. Se her. Hva? Sånn. Ok, vet du hva? Lillefingeren min sovner. Ja, du skal ha vanlig sånn ordentlig, ja. Ok, hva faen? Vent, nå er jeg 51 beef. Det er nice. Wow, da kan vi leve en stund. Nå har vi nok mat. Harbar skal vikingene spise en rå. Siden det er helt waste, og vi ikke teknisk sett er vikinger, så steker den. Vi er bønder da. Jo, det sier du. Ja, det er jordet rett utenfor huset mitt. Det er hos meg også. Det er hos faderen da. Men uansett, jeg er ikke bonde. Jeg hater egentlig det. Oi, jeg hater ord. Nei, jeg gjør egentlig ikke det. Du vet at hvis det blir mindre bønder i Norge, så blir det ikke nok mat i Norge. Ja, det er det jeg tenkte på da. Er det noe sånt nå? Er det ikke noe sånt? Noen tull? Jo. Mindre bønder, mindre mat. Ah, mindre bønder, mindre brød, sa det. Sier seg jo litt og sånt. Ok, det hørtes litt pervo. Pervo har jeg hørt. Nei, men ikke før du sa det. Jeg prøvde å være Leon. Nei. Nei, jeg prøvde ikke egentlig. Nå, jeg tror det er rett pluss, det er litt lite. Vi skal ha et andre etasje også. Jeg tror jeg fatter speil. Vi må rope alle. Femte etasje, kan vi ha en femte etasje også? Please. Hvis jeg og Kevin kan dele seng. Uff.